Bedehuset holder egentlig stengt I dag, men det du som ønsker å legge inn en søknad? Kom, så skal jeg prøve å overtale deg til å gi en søknad hos Bedehuset. Velkommen til Bedehuset. Dette her jo bare et fantastisk sted. Bedehuset jo for tiden stengt, men akkurat nå så holder vi på å pusse opp for tidenes sommer og en kanon sesong som jeg håper at du kan bli en del av. Det vi ønsker mennesker som over 18 år, som kan faget sitt, som ønsker å stå på mot energi, begeistring, som kan være med og bidra med en service som helt unik. Kom, så skal jeg ta og vise deg uterestauranten, som også fullt hus hver eneste bidig dag. Det går an å ha fullt hele sommeren. Vi gleder oss igjen å åpne dørene på Bedehuset og klar for tidenes sommersesong. Og ikke minst at du legger inn en søknad og at vi får deg med på laget. Så ikke tvil, vi ønsker å se deg her.